Nissemagi er å gjøre andre glade. Og det er bra å gjøre andre glade. Og Heidi-Marie, du gjør meg veldig glad. Takk, du gjør meg også veldig glad, Margrethe. Så bra. Og så er jeg veldig glad for at alle som ser på NRK 1 er her nå med oss. For vi har nemlig fått et veldig, veldig fint besøk. De står klar bak stjernen. Ja, ser du hvem det der er? Ta vel imot hans kongelige høyhet, kronprins Haakon! Og hennes kongelige høyhet, prinsesse Ingrid Alexandra! Takk for sist. Hjertelig velkommen til julemorgen, prinsesse Ingrid Alexandra og kronprins Haakon. Tusen takk. Så hyggelig at dere kom hit. Veldig hyggelig å være her også. Du, hvordan har dere hatt det nå rett før jul? Har dere hatt det fint? Ja, gjør i stedet julepakker og julemat og sånn. Veldig koselig før jul. Ja. Når det ikke er for mye på en måte, så når det blir litt sånn roligere, så blir det veldig koselig. Det er sånn som i dag, da begynner å roe seg ned. Ja. Har dere noen sånne juletradisjoner som det alltid må gjøre, rett før jul? Ja, kalender da. Ja. Ja. Er det hjemmelaget kalender? Ja, vi lager jo hjemmelagde kalendere. Ja. Så vi har stående ute i gangen. Ja. Og så husker jeg veldig godt at første julkalenderdag så fikk jeg kinderegg, og neste så fikk jeg en kuli. En kuli? Ja. For en kalender! Det var en kul kalender. Hva er det kjedeligste du har fått i kalenderen? Sokker. Sokker? Og det? Og hals. Og hals? Jeg vet noen hals som man skal ha på en måte ut. Åja, sånn, ja. Det er kjedelig. For det er en del sånne ting som du trenger også i kalenderen. Ja. Ja, ikke sant? Kjedelig. Men vi er veldig glade for at du fikk sokker i hvert fall, for vi vet jo at prinsessen har laget et sokkedyr til oss. Ja. Og hva heter dette sokkedyret ditt? Sokkes. Sokkes? Oi! Hva ja. Var det nå? Er det den sokken du har laget, Ingrid Alexandra? Hei, Ingrid. Ja. Du er sokkes. Ja. Det som er litt kult at du er sokken til Ingrid Alexandra, er at da kjenner du sikkert prinsessen veldig godt. Ja, det gjør jeg. Du gjør det, ja. Ja, skikkelig, skikkelig godt. Ja, sant, Ingrid. Ok, da skal vi... Ja. Da stiller vi litt spørsmål. Vi stiller litt spørsmål. Ja. Ja, okay. Sokkes, hva er favorittgodteriet til prinsessen? Så du vet at det er sure føtter. Ja. Ok, hva er yndlingssporten da? Så det er jo... fotball. Og hva ønsker prinsessa seg til jul? Sokker. Det finner du. Hva gjør du? Stemmer dette, prinsesse Ingrid Alexandra? Nei! Stemmer ingenting av det? Nei! Vi liker å tulle sånn. Jeg er jo Ingrid. Ja, jo. Dere pleier å gjøre det, ja. Ja. Vi kjenner hverandre så godt. Men du, er det noe du har lyst til å stille et spørsmål til sokken, eller? Har du pusset tennene i dag? Nei, men det er fordi jeg ikke har tenner. Jeg har sagt at du må pusse tennene uansett. Ja, det er greit. Jeg skal huske å gjøre det fra nå. Ja. Er det ok? Ok. Ja. Ja, det er veldig bra. Vet du hva? Da kan du få gå bort til de andre sokkene. Og pusse tennene der, kanskje. Okay. Ja, greit. Og til en stor sokkefamilie. Ja. Da hopper jeg bort. Da må jeg hoppe. Da har jeg sokker. Ha det bra. Kjempefint. Det var en veldig fin sokk. Ja, det var veldig fint. Man bustet det på håret. Sokkes. Ja. Rett og slett. Dere, vi har fått rekord mange spørsmål til dere. Det er veldig mange av dere seere som har lyst til å vite ting. Og det første spørsmålet er fra Mille. Hun lurer på. Hei, jeg lurte på om det er gøy å være kongelig. Ja, noen ganger så er det veldig gøy. Noen ganger så er det ganske kjedelig. Ja. Å, kjedelig. For eksempel, det jeg synes er veldig kjedelig, det er å måtte ta bilder. Ja. Det er når man sitter og sitter og sitter og sitter og ikke får tatt det perfekte bildet. Justering, justering. Og så klarer ikke Magnus lillebrommen, han klarer ikke å sitte stille. Nei. Så da blir det sånn, først så sitter vi, og så blir ikke det bildet helt perfekt.
Og så må så løper Magnus av gårde, så må vi hente han, så må vi gå tilbake. Og men vet du hva? Forrige gang jeg, så gikk det veldig bra. Det ble så fine bilder. Vi må gjøre det av og til. Jeg synes alle bildene av dere er veldig fine. Ja, jeg har sett bildene, og det er veldig fint. Og dere er veldig flinke til å smile. Fordi, det var litt gøy at du sa det egentlig, for at Kristina, hun lurer på, blir dere slitne av å vinke på 17. mai? Det er jo litt det samme. Er det det? Egentlig så er det ikke at vi blir slitne av å vinke akkurat, men jeg og Magnus, vi pleier å få lov til å gå inn sånn midt inne, fordi det kan bli litt kaldt der, og det er liksom ikke slitsomt å vinke, men det er liksom slitsomt å stå der og bare stå og se ut tur. Ja. Det tar ganske lang tid. Ja. Men det er veldig hyggelig også. Ja. Ja, det er koselig med 17. mai. Ja, ikke sant? Det er jo det. Og mange som kommer og går forbi dere. Ja. Hva synes du er? Mange blide mennesker. Ja. Så det er fint å se på når man står der. Mm. Ja, det skjønner jeg. Ja, det er veldig, det er spesielt fint. Altså, det er ikke alle land som har så fin feiring som det vi har på 17. mai. Det er ganske spesielt for Norge. Ja, det er det. Ja, det er bare en fest, en fryd. Ja. For jeg har lurt litt på, for dere vinker jo sånn. Ikke helt, da. Nei, hvordan vinker dere? Synes du det? Ja, jeg tenker liksom litt sånn for å få slappet. Sånn for å få slappet. Og dere gir alt. Ja, det, kanskje jeg overdrev litt nå for å... Jeg står i hvert fall sånn. Ja. Ja. Og så inn og tar pause og eter litt is. Og mamma står ofte sånn. Ja. Hun står sånn, ja. Men de gjør ikke så mye sånn, hva? Nei, det har liksom blitt en greie. Det er kanskje englene i Storbritannia de driver på med sånn. For jeg trodde at man så litt sånn for å slappe litt i hånden. Ja. Ja, det er kanskje det. Jeg gjør det sånn. Skal vi ta et spørsmål til Ingrid Alexandra? Ja. Maria lurer på, hva liker du best å spise til middag? Litt forskjellig. Ja. Pølser. Ja. Sånne ting. Ja. Jeg liker veldig godt kjøtt. Ja. Og supper. Tomatsuppe og sånn? Ja. Tomatsuppe er jeg også veldig glad i. Ja, da liker jeg også kjempegodt. Nei. Oi! Du... Nå dukker det opp... Turi? Hallo, du kan bare komme opp, altså. Ja. Du, nei, kom frem da. Hun er litt beskjeden i dag. Ja, men jeg vet det, men du har jo gledet deg lenge til å stille det spørsmålet. Kom og gjør det. Ja. Tør du ikke? Hun er litt beskjeden nå, for hun har, nesten ikke sovet i natt. Hun får glede seg sånn til at dere skulle komme. Men du, du kan si til meg, så kan jeg si det videre. Ok? Ja, ok. Ja. Turi lurer på om prinsessen har sett Turi på TV før. Ja. Det har jeg. Skjønner du hva hun sier? Ja, så klart du kan få en klem. Ja! Vil du ha en av meg også? Ja, ok. Bare koselig det, altså. Åh, det er koselig. Ja. Er ikke du glad nå, Turi? Ja, hun har gledet seg sånn, vet du, at jeg skal komme på besøk. Jeg tror det var den beste julegaven du kunne få, ja. Ja, hos deg videre, Turi. Nå skal vi øve til en av... Nå skal vi øve til en av mine favorittting med julafta, det er jo tre nøtter til Askepott. Og i Askepott så møter vi jo... Eller Askepott er jo helt vanlige jenter som ble laget med en prins. Og var det litt sånn med deg når du traff kronprins Mette Marit? Sesse Mette Marit? Ja. Ja, altså hun var... Kom du ridere dess på en hest og inviterte på ball? Nei, sånn var det ikke helt. Nei. Men det var veldig hyggelig å treffe henne da. Vi likte hverandre veldig godt. Mm. Det er fint. Det er romantisk og deilig. Og sånn er det med tre nøtter til Askepott også. Alle sammen, her er tre nøtter til Askepott. Åh, det er så fint å se på dem ri inn i evigheten. Askepott er jammen en tøff prinsesse, og det er prinsesse Ingrid Alexandra også. For hun sitter nemlig klar i sadelen til reinsdyret. Det er nemlig tid for... Hestepakke! Pipekaste! I dag så har prinsesse Ingrid Alexandra en veldig viktig nissjobb å utføre. Hun må nemlig levere riktig pakke i riktig pipa. Ok, hvordan føles det oppe da, reinsdyret Ingrid? Fint. Fint. Du ser veldig forberedt og fin ut. Her er reglene. Ikke dett av reinsdyret. Da har du sikret deg 10 poeng, ok?
Og så skal blå pakke opp i blå pipa, rød pakke opp i rød pipa og gul pakke opp i gul pipa. Du får ett poeng for hver riktig levering. Og du har 30 sekunder på deg. Har du forstått reglene? Ja. Gleder du deg? Ja. Bra, for da begynner vi med hastepakkepipekastet nå! Heia, heia! Oi, det var en bom på den første. Oh, jo, men du får poeng for den! Ja! Oh, bravo! Dag er gul, går foreløpig veldig bra. Veldig bra på gul. Å oh, nei, det var en bom på deg. Nesten, du kaster veldig bra, Ingrid. Bare fortsett med det. Ja. Nydelig! Nesten. Ja, nå ser jeg hun lader opp til en blå pakke her. Helt på tampen, rekker du en blå pakke? Ja! Nydelig! Da var ti ute! Bravo, Ingrid! Bra, Ingrid! Hva er det dere å komme ned igjen? High five! Nydelig! Skal vi komme bort, og så skal vi få Margrethe til å telle opp hvor mange poeng det ble på deg. For se, du har fremdeles litt pakker igjen oppe her, ja? Ja, jeg har litt pakker. Var det kjekt å sitte oppe der? Ja, men det var sånn. Jeg klarte ikke å pakke. Ta alle, for det gikk så fort rundt. Ja, du var veldig flink. Synes du ikke hun var veldig flink? Jeg synes du var kjempeflink. Ja. Men de står jo bare på ene siden, så du må liksom vente litt når den snurrer ja. Andre veien. Ja. Ja. Det er ikke så lett å kaste bakover. Når vi fortalte alle som ser på julemorgen at det skulle komme på besøk, så fikk vi jo inn veldig, veldig masse spørsmål. Så jeg skal stille et par spørsmål til. Mange lurer på, Ingrid, hvordan er det å være prinsessa på skolen? På skolen? Hvordan da? Nei, blir du behandlet som alle andre, eller får du en sånn rød løper hver morgen, så kommer du sånn ta, på skolen? Jeg blir behandlet som en vanlig jente. Ok. Det er ikke sikkert alle kjenner meg igjen heller. Nei. For jeg er akkurat som alle andre, og alle behandler meg som alle andre også. Ja. Så jeg er liksom... I virkeligheten så er jeg en helt vanlig jente. Når jeg var liten så visste jeg ikke en gang at jeg var prinsesse. Nei, det er ikke så lett å vite da. Men du, har du noen planer? Hva har du lyst til å bli når du blir stor? Da har jeg lyst til å bli kronprinsesse. Ja. Det er jo veldig fint. Hva er favorittfaget ditt på skolen, lurer Victoria på? Favorittfaget min på skolen? Faget ditt, ja. Faget? Ja. Jeg trodde du sa fargen. Faget. Tror jeg matte og kunst og håndverk. Bra. Victoria lurer også på, har dere mange tjenere? Kanskje du kan... Nei. Nei, har ikke det? Ikke mange tjenere? Nei, vi har ingen tjenere. Ingen tjenere, nei. Vi er heldige at vi har noen som hjelper oss med litt forskjellige ting. Ja. Men vi har ikke tjenere direkte. Nei. Nei, det er sant. De blir veldig sinte hvis vi kaller dem tjenere, i hvert fall. Ja, men det... Det har du ikke, det har du gjort det nå, ja? Ja. Har du det? Ok, men er du spent på hvor mange poeng du fikk, Ingrid? Ja. Hvorfor Margrethe kom inn og så? Jeg må jo si at jeg synes det er veldig flaks at du har lyst til å bli kronprinsesse, for det skal du jo bli. Ja. Og det er bra. Du, jeg tror du traff en her, helt på slutten, og ja, det gjorde du. Vet du hva, eller, Ingrid? Du fikk 10 poeng. Fordi du klarte å sitte på reinsdyret, og det er kjempebra. Og så klarte du å treffe 3 pakker til sammen. Og det vil si... Stå her med meg litt, kom her. Ja. Det vil si at du fikk 13 poeng! Yeah! Gratulerer! Veldig bra! 13 poeng, det er jo regn i... Jeg skulle trodde det var julafta. Ja. Så bra det var. Og det er det gitt. Det er det, og julafta betyr reisen til julestjernen. Tenk at Sonja fant julestjerner, og den filmen der, den er like koselig å se hvert eneste år. Ja, den er det. Ja. Og vi har jo besøk av prinsesse Ingrid Alexandra og kronprins Håkon. Og deres familie er opptatt av miljø og gjenbruk. Ja. Og det er jo mange som ikke kaster klær, men har dem på loppmarked i stedet for, eller kanskje har garasjesalg. Men dere hadde ikke garasjesalg på slottet. Dere brukte internett, dere gjorde ikke det? Jo. Hva heter det der hvor dere solgte klærne deres? Jeg solgte kjolene mine sånn på Bloppis. Ja. Og mamma, vi så litt på de, og mamma la de ut på nettet. Mm. Og da har jo dere fått inn penger fra det? Ja. Som dere skal gi til en organisasjon? Ja. Hva organisasjon er det dere har lyst til å gi pengene til? Miljøagentene. Ja. Og hvorfor har dere lyst til å gi pengene akkurat til miljøagentene?
Og det en veldig fin organisasjon, og de gjør innmari mye bra, og vi synes at de flinke, så derfor så har vi lyst til å gi akkurat til de. Ja. Sånn? Jeg tenker at nesten det på tide å få inn miljøagentene snart. Jeg vet at de står og tripper veldig spent på bakrommet her nå. Ja. Skal vi bare få de inn? Vi får de inn, så får de en julegave. Ok, Lars Andreas, vi må få en fanfare. Ha vel imot miljøagentene! Elsa, Sara og Sverre! Åh, nydelig! Hei, Sverre. Sånn. Ok, da skal dere få en julegave fra Ingrid. Skal du overrekke den? Se her, da. Du, det der er masse penger. Hva skal du bruke de pengene til? Vi har tenkt på å bruke det til å starte opp lokallag rundt omkring i Norge. Oh, ja. Og så har vi tenkt å gi litt til barn i regnskogen. Mm. Ja. Hva andre ting driver miljøagentene på med? Miljøagentene, vi på en måte får barn til å være med og hjelpe naturen, sånn at vi får et bedre miljø, for alle kan jo bli miljøagenter. Og det er jo mange barn som også er opptatt av miljø, men som ikke er miljøagenter. Ja. Det gir en kjempeflott jobb. Ja. En kjempefin innsats. Er det kjekt å være miljøagent, Elsa? Ja. Ja, så bra. Jeg vet at dere har med dere en gave også til Ingrid. Ja, det har vi. Oh. Denne gaven er jo redesign. Og redesign er for eksempel hvis du har en genser, så kan du sy den om, og så kan det bli det som jeg gir deg til deg nå. Oi, og det veldig spent. Spent. Får du lov å åpne selv om det ikke er kveld enda? Ja. Okay. Ja, det er jo julafta. Yeah! Det er fint å åpne. Skal jeg holde på det? Det er bare å kaste papiret på gulvet. Sånn blir det ofte på jul. Ja. Sånn. Til HKH, prinsesse Ingrid Alexandra fra Miljøagentene. Mm. Jeg leser dette etterpå. Ja, det er bra. Sjekk at du åpner først. Jeg er jo spent deg også, hvis man ser ut. Ja. Oi! Oi. Det var kjempefint. Ja. Den var fin, ja. Med glitter på. Oh, wow. Og det... hjertepaljetter. Hva er det dere har laget denne, sa du? Det er av gensere og forskjellige ting som lokallaget midt i Vågan der jeg laget. Å, veldig fin. Det var jo veldig fin. Og jeg kjente jeg gleder meg litt i kvelden. Nå begynner å åpne pakka. Kanskje vi får resirkulerte presanger. For en nydelig fin start på dagen dette her av vår, altså. Ja. Flott besøk og overrekking av sjekk og alt mulig. Mm. Miljøagenter, tusen takk for at dere kom på besøk. Det var hyggelig. Prinsesse Ingrid Alexandra og kronprins Håkon, tusen takk for at dere kom. Skal vi ønske alle som ser på en riktig god jul? Det må vi gjøre. Ja, vi gjør det. Ja. Ok. God jul! Og så lurer vi på om prinsessen, kronprinsen og agentene har lyst til å være med og synge julemorgensjang. Ja, har du det? Ja, genialt! Og nå er julemorgen, nesten over, snart er det plutselig slutt. En deilig julemorgen, vinke farvel om bare et lite minutt. Nå kommer juledagen, da må alle kle seg og gjøre seg klar.